Tomten! Er det noen snille barn her? Du tar ikke bilder av tisen din og så sender ut vel noe midt i jula? Nei. Hei. Hei. Jeg er Maria. Didrik. Du glemmer han. Ja, men det var bare jul en gang i året. Au, det er bare akkurat. Vi er to brødre som gjør alt vi kan for å bli best i skiskyting.